Og tidligere så ble jeg anbefalt at sånn måtte man ha med å være i utlandet. Her i landet var ikke så nøye. Her bor 85 år gamle Jon Trana. Han er en av de eldre som deltok på svindelkurset i Manglerud menighet. Jon føler seg stort sett trygg, men har selv opplevd svindel. Ja, så jeg sto i rulletrappen ved Stortinget på vei ned. Og da var det en mann som stilte seg ubehagelig nær meg foran. Og snakket veldig høyt i telefonen. Sikkert for å avlede oppmerksomheten. Og stod to menn bak meg, og stod ubehagelig nær. Og når jeg var kommet ned rulletrappen, så lommeboka borte. Nå har Jon lært at han må skjule PIN-koden. Ja, men kom til skjule. Ja. Uansett hvor hyggelig damen på andre siden er. Ja. Så det dekker jeg til. Ja. Godt og pent. Mm. Han har også blitt kontaktet på nettet. Men det er ganske fint som ofte. Mm. Jeg har fått en som sier at han har alvorlig kreft og skal snart dø. Og så vil han gjerne gjøre noe godt i siste delen av sitt liv. Og gi bort noen penger til veldedige organisasjoner. Og så hjelper han meg til det. Ja. Og tenker han meg at det er ikke så vanskelig å gi bort penger til en veldedig organisasjon. Trana har også skaffet seg en trygghetsalarm. Jon mener eldre har lettere for å bli lurt. Ja, grunnen er det at å gå løs på unge mennesker, sånn som dere for eksempel, dere kan gripe inn, liksom, ta igjen. Og så er det at dere har nok en kortere reaksjonstid enn de eldre. For reaksjonstiden strekkes nok litt med økende alder. Det gjør nok det. Men nå føler jeg meg ganske trygg. Ja. Og jeg er vant til å stole på mennesker. Jeg synes at det er riktig å gjøre i vårt samfunn. Mm. Det blir veldig utrivelig samfunn hvis man ikke skulle stole på hverandre. Forferdelig.